President, dette blir på mange måter debatten om saken som ikke lenger er en sak, og som saksordfører for det, la oss kalle det denne ikke-saken, så vil jeg takke komiteen for en lynrask behandling, der vi enstemmig innstiller på å ikke vedta dette representantforslaget. La meg derimot si litt på vegne av Høyre, president. Kvelden 3. februar postet SVs leder en melding på sin Facebook-side, og deler av den lød, sitat, NRK har på sin side sagt at det ikke er opp til dem å ta initiativ til å stenge Israel ute, og at det må bestemmes av storting eller regjering. SV tar oppfordringen på alvor og kommer til å foreslå det når Stortinget samles, sitat slutt. Og SVs medlem i vår komité var kjapt ute og trykket like på den posten. Da representantforslaget ble fremmet 6. februar var forslaget modifisert til å be regjeringen gjøre det klart overfor NRK at de står fritt til å jobbe for en utestengelse av Israel fra årets finale i Eurovision Song Contest. President, det ble på mange måter litt opp som en bjørn og ned som en fell, og det er jeg veldig glad for. For selv SV oppfatter jeg som tilhenger av både medieansvarsloven, NRK-plakaten og redaktørplakaten. Men historien stopper ikke her, president. Nå støtter jo heller ikke SV det forslaget de til slutt fremmet for Stortinget. Og hvis det partiet egentlig var ute etter kun var statsrådens svar, så har Stortinget opp til flere andre ordninger for å få det. President, SV snakker ofte varmt om armlengdes avstandsprinsippet, ikke minst i en tidligere debatt i dag. Og når vi ser utspill som dette, så virker det som at prinsippet må vike når eget politisk syn ikke deles av andre, denne gangen NRK. Og det er jo beklagelig, da det nettopp er i slike saker det er ekstra viktig at media og kulturutøvere selv skal få lov til å definere hva de mener er viktig og hva de mener er riktig. Flere har trukket en parallell mellom utestengelsen av Russland og debatten om Israel. Da er det viktig å rydde opp i hva som er forskjellen her. Russlands allmennkringkaster oppfylte ikke lenger EBUs kriterier for å kunne være medlem, fordi uavhengigheten til myndighetene ble borte etter fullskala-invasjonen av Ukraina. EBU kastet da Russlands allmennkringkaster ut, og da hadde de heller ikke retten til å være med i EBUs sangkonkurranse. President, sist uke besluttet EBU at Israel får stille i Eurovision Song Contest, riktig nok med en noe omskrevet tekst. Det aksepterer vi, samtidig som Høyre selvfølgelig støtter Norges offisielle holdning om at krigføringen må stanses og at sivilbefolkningen i Gaza må få tilgang til tilstrekkelig nødhjelp.